enn en måned. Ja. Mm-hmm. Og så Vegas for Vesop etter det. Virker som en fin plass å spille i AC der. Perfekt tidszone for turnies, ja. Still the same, are we? Nei, jeg ble satt litt på plass av André Byberg. Jeg var jo, sa jo vi skulle ta opp den tråden litt senere, men det var også under Free Roll NM. Vi var og spiste middag. Ja. Og så har vi sittet der og kost oss. Det var en bursdag middag for øvrig, og så har vi sittet der og kost oss litt. Og så til slutt så prikker André meg på skulderen, så sier han, du for øvrig, Stig, det er noe jeg må ta opp med deg. Og så sier jeg, ja, hva da, André? Altså, full dobling. Og så skjønner jeg umiddelbart hva han mener, for det er jo et uttrykk som vi bruker ofte, at en spiller får full dobling. Og André sitt poeng, som er helt korrekt, er at det er jo en dobling, er jo full, hva er forskjellen på full dobling og dobling? Dobling er dobling, full dobling er tull. Og det første som slo meg da, var at det tok André 10 år å tørre å ta det opp med meg. Ja. Og to, så hevde jeg også at jeg er jo helt enig med André. Men to, så påpekte jeg også det at dette er ikke et uttrykk som jeg har introdusert. Dette er noe jeg har plukket opp fra noen andre. Hvorpå André Byberg og hans entourage, de har irritert seg over dette her, at jeg sier full dobling i en årrekke tydeligvis da. Så jeg prøvde å si til André at dette er ikke noe jeg har funnet på. Dette her har jeg plukket opp fra noen andre. Nei, for det, akkurat det der, det som er årsaken til at jeg begynner å lene, er at jeg har også tenkt over det her, Stig. Men jeg har jo ikke, altså der er vi tilbake til den med Pug si, at jeg har ingen problemer med å 100% forstå akkurat hva du mener. Så jeg tenker at det gjør meg ingen verdens ting, men jeg har også lagt merke til det og tenkt den tanken som de har tenkt, men jeg har ikke irritert meg over det. Jeg er helt enig, men jeg var skråsikker på at dette er ikke noe jeg har funnet på. Nei, det kom jo gjerne fra et sted. Og så skjedde jo da faktisk det her at jeg bare noen dager etter at André hadde tatt opp dette med meg, satt og så på en vlogg som Lex Mellhaus hadde lagt ut, ja. Hvor han var og spilte turneringspoker, og hvor han da legger en voiceover på en håndhistorie som han legger ut også. Og han konkluderer med I get the full double. Hey, så, det, ja. så han tydeligvis, og ja. Jeg har aldri fulgt Lex Mellhaus så nøye, så jeg, ikke han jeg har plukket opp av, men han bruker uttrykket også på engelsk. Ja. Så det bekrefter jo egentlig det at dette er ikke noe, jeg tviler på at han har sittet og sett på Norges mesterskapet i poker og tatt det etter meg. Ta æra, Stig. Det synes jeg du skal ta æra for, at dette veletablerte uttrykket i pokeren internasjonalt, nå, det har sitt uthav. Men nå har det blitt en ganske stor pott allerede. Vedde sitter der med 8 høy. Jørstad som sitter der med dame høy. Det kom ikke noe spar, ikke noe hulldrag. Og se her, Vedde skal fyre når S-et kommer på river. 2100. Med 8 høy. Med 8-3. Har vært veldig seig her, Vedde. Så klarer han å fullføre på river. Skal dette her fungere? Jeg tror han har en fel sjanse her. Altså. Jeg ser at Jørstad, han har tross alt damehøy her. Men han har ikke kastet ennå. Nei. Vedde har 2675 igjen bak hvis Jørstad syner her. Han har fått seg et mini-comeback da, hvis han klarer å få kastet. Og jeg kan ikke skjønne at Jørstad skal klare å finne synet her, altså. Det er meldt. Nå er den på CV-en. Ja, der kom den! Som jeg var inne på, alle skal prøve å bløffe verdensmesteren. Ja, den der. Det ser ut som jeg skal vinne inn på det her, men jeg føler jeg skal vinne inn på det her. Hva er det, Lance? 150 freeride? Ja. Jeg tror jeg skal finne en måte å vinne inn på det her. Ja, ja. Det er sant.